Da er det nye torvet offisielt åpnet. I dag åpner vi torvet. Vi feirer at etter 3 års byggeperiode er torvet nå ferdig og framstår finere enn noensinne. Klart for å ta imot Trondheims befolkning. Det betyr jo utrolig mye for byen at man har byrom hvor folk gjerne oppholder seg. Og folk begynte å bruke torvet så snart de første byggejernene forsvant. Og vi ser at det er en attraksjon i byen nå å komme til torvet. Og derfor er slagordet vårt nå «Møtes på torvet». Det er et lekkert torv, det er lekent, det er trivelig. Her kan man møte folk, her kan man spise, her kan man oppleve, her kan man nyte sola. Det er vel verdt et besøk, bare å se torvet, og så er det alt det andre rundt deg. Velkommen til Midtbyen.